Nå til krigen i Ukraina. Fredag er det ett år siden Russlands invasjon. Vår korrespondent har vært med Jens Stoltenberg på tur i det NATOs generalsekretær kaller Brussels Nordmarka for å høre hvordan krigen har forandret ham. Ett år med krig. Denne uka var han i Brussel, Ankara, i München. Nå er han tilbake i skogen der han kobler av. Denne parken er min viktigste. Det er mitt lille Nordmarka. Det året som har gått med krig, har det endret deg på noe vis? Ja, det har det jo, fordi det er ikke mulig å oppleve, se, være en del av de prosessene som handler om å støtte Ukraina og beskytte NATO-land, uten at det preger meg. Blant det som har gjort sterkest inntrykk på Jens Stoltenberg var å måtte nekte Ukraina en flyforbudszone i starten av krigen. Zelensky er et menneske jeg har samarbeidet med, truffet flere ganger tidligere før invasjonen, men vært hos han i Kiev. Og det å si nei til det, at NATO ikke kan gjøre det, det synes jeg fortsatt er smertefullt, men det er et uttrykk for den balansegangen vi må gjøre, finne måten å støtte Ukraina, men hindre at det blir en fullskala krig mellom NATO og Russland. Så hvor står vi nå? Det har blitt hevdet at utmattelseskrigen nå minner om Første verdenskrig. Den type bølger av mennesker mot skyttegraver med enorme store tap, det har man knapt sett siden Første verdenskrig og minner om den brutale krigføringen som man så blant annet i områdene ikke så langt her fra Brussel. Finnes det noen grenser på antallet uerfarne soldater Vladimir Putin er villig til å offre i den fasen av krigen vi er i nå? Det ser nesten ikke slik ut. Det er en brutalitet og det er en vilje til å offre egne soldater som er skremmende. Hvor finnes håp om forhandlinger? Kina har varslet at de vil komme med et forslag i neste uke. Kina har jo utgangspunktet lav troverdighet. Det er blant de få landene som ikke har greid å fordømme president Putin, Russlands invasjon av Ukraina. Og de er et land som samarbeider stadig tettere med Russland, og det er økende også uro for at Kina kan komme til å gi støtte til Russland. Så vi får se hva som kommer, og så vurderer det da. Kommer du til å være generalsekretær i NATO når denne krigen er over? Jeg er redd jeg ikke er det, fordi jeg er redd den kommer til å vare lenge, og jeg skal gå til høsten. I forbindelse med at det snart er ett år siden angrepskrigen startet, har Dagsrevyen invitert Emma Steinbakken og deler av Kringkastingsorkestret til å fremføre antikrigslåten Brothers in Arms, skrevet av Mark Knopfler. Vi skal se tilbake på ett år med krig i Europa og gjøre oppmerksom på at bildene kan gi sterke inntrykk. Ok, like før da, Øystein. Your valleys and
through these fields of destruction. Baptisms of fire. I've witnessed your suffering. As the battle rages high. And though they did hurt me so bad, and the fear in my life, you did not deserve. Brothers in Arms ble skrevet under Falklandskrigen på starten av 80-tallet og kom ut i 1985.